There is called last up gather and first. There are three UK for your repo. The blir repo IOQ, some idag, prognose, ou pour master plan. Il faut pour master plan next UK ou one to UK. Et le point, on den overse, there vis at dere job. Ik mer ik min sende. De go grai vis dere yo fai, skrive fai, men e le point at du bar shot, du ayobet. Lit. Ok? De bli per group, tre per group, senza de libra. In livering po fonteur. Ok? Evels sex. Ok. The following data exists for the computer manipulation. Ok. So let's assume that we work that we use for Dell. Yearly, hourly, it's a special 15,366 monitor Schirm. Cost 640 kroner dollar per monitor. Ledotid 2 weeks. Standard AVIC for an for the special en UK Saison Schirm. Lager holding per year per hour on chill 40% of item cost. Ordering order kusnad 2FM dollar per stilling. Au service niveau, 95%. Ok? So, first small, rein economic order quantity, IOQ. Ok? Summiting, IOQ. Ok. So, first question. Only et special. Ibuka describe 15 DR 15,336. Ok. Etapo. Ordering cost 2FM dollars. Oh! Sixth special. Lager holding costs. Va adeden. Ibuka describe holding cost per unit per year 40% of item costs. Ok, so va ar den kostnad. Engen piling? Ok, so vi already snack on de. Van Livis, lager kusnad, de størst del of de, de er, capital kusnader, ok? So der er vi rento. En mode capital cost nader. Oh, therefore, are we yeah, ok. So, barre scrive de, vi Philippe, tu, Ganger, et special. Ganger, other cost nader. Del per ou de ar 54 comment te 55. Ok, yo cul retouchelette sans vendre. Ok, barre au vite de ou rien.
So, men ledelse bestemt at vi må bestille '64 skjerm hver gang. Så den større enn den beste ordrestørrelse. Ok? Så vi skal regne totalkostnad. Totalkostnad, det ordrekostnader, lagerholdskostnader, pluss sikkerhetslager, ok, kostnader av sikkerhetslager. Så først, lagerholdskostnader, det gjennomsnitt av produkt på lageret. Trekanter, husker du? Ja? Ok. Ganger H. Og det derfor 64 delt per 2. Ganger 64,04. Ok? Straightforward. Den vanskelige, den del som vanskeligere der, det å huske at den gjennomsnitt av lagere, det alt. Ok? Så, alle forstått den der? Ja eller nei? Alle? Ja. Yes. Ok, så der Jon. Ordre kostnad, det etterspørsel del på ordre størrelse. Så derfor vi vet hvor mange ganger vi har bestilt i året. Ganger setup cost, eller ordre kostnad, hvor har vi 6. Ok. Så, nå vi den siste kostnader som nemlig sikkerhetslagerkostnader. Så, vi må regne sikkerhetslager. Som sagt, hvordan det fungerer. I boka, det skrevet at de vil ha en servicenivå av 95%. 95%. Og de skriver at Z lik til 1,65. Hva Z? I boka. Ja, det bedre med boka åpne på riktig siden. Siden 122. Ja, 1,65. Hva den? Ok, det skrivet desired service level 95%, parenthesis Z lik til 1,65. Hva Z? Service level? Service level? Nei. Ok. Vi sa at sikkerhetslager det variation av etterspørsel. Vi skal skrive Z. Ganger sikkerhetsnivå, men sikkerhetsnivå c'est sikkerhetsfaktor. Digi os sikkerhetsfaktor. Ok? Sikkerhetsfaktor. Ok? So. Nu. Den vi vet, vi sier at den 1,65. Spørsmål, hva ledetid?
2 weeks. OK. Au VR variation standard avec variation yet special for faut manger une heure. Non. VR, standard deviation of weekly demand, size monitor, schirm. OK? So, VR and latitude of 2 UQR. Or this visioner standard AVIC for A UQR. OK? Vous règne de vie là. Standard AVIC for 2 UQR, no visioner standard AVIC for A UQR. Non, so, for 2 UQR. DA leak till standard avic for A UQR square root of 2. OK? Then root comme fra mathématique. So bar la rede. Then une formule. OK? DB elotide, same formula. So, secret lager are therefore n, 65 ganger Sisson, standard avic for AUK, ganger root of 2. Good, right? Then, comme normal for the line. So, vis derrière, il peut add Q pour normal fodeling, barre l'art, dia square. Spéchmol, vis, dar, il vila, très cœur. OK? Va mouille scrive dar. Très. OK? Vis, je sais. 0,5 UQ. Va moi écrire d'ar. 0,5. OK? Mais velde. Il faut que tu as. Velde vans gulio. For dere ou photo vous comme fraden. Men. Ou de. Il s'insa de velde enkelt ou rein. So barre lat. Brûke de somme en upscript. OK? Ou d'oublier ce qu'il y a pour un inferring. Ou, therefore, arvi un secret lager au 3 tuchu, 3, somme un lictil, là. Et c'est 3 tiota. OK? Yeah? Spech multil va A, va R, therefore, reorder point. Via Rain Safety Stock SS. On dit, dis-moi un secret lager of 30 auto 30 product. So, nos pechmol are va are Rio de Point. Vous donnez Rain de vie Rio de Point. Yeah. Secret lager. OK. OK, so vous comme fera Rio de Pointe, des comme fera les deux tiden. OK, vi bustil fur ou va tum pour lager, faut vi vite at vi skal a en les deux tid for faut utstir. Et le produit la va du ville. OK. So va vieur Rio de Pointe. Il y a que sauf l'info au bout de table. Non. Rear the point. R. DR. Et special. Omelette de Tiden. Plus safety stock.
Ok? Adhérer à le forstå den del. Ja, nej. Ja, det är le point. Vis, för exempel, vi du får det är det ett speciellt per uke. Och det är tid en uke, det går grejt. Du bara. Men vis det är tid att två uke eller tre uke. Så att les deux titres, tu as et special per uke ou tu as faut c'est tout uke. Ok, c'est des manières du bruc per uke, du selg per uke tout undre flasker ou vers tout uke. Faut dire ta tout uke forophonie, sans du moi tout undre flasker gang tout. Men vis du bruc tout undre flasker per uke ou les deux titres. Tabare alvuke, tu un reflasque gang del pertu, ade un reflasque. Ok? Klart for alle? Den del? Ja? Ok. Så. Er det noen som kan gi meg... ja. Så spørsmål. Er det noen som kan regne et spørsmål per uke? Nei, den standard avik. Standard deviation. Standard deviation mener standard avvik. Okay, så vi skal regne per uke, da er 15 000. Altså delt på 50. Ja. Vi er, ja. 308. 308? Ok, den er per uke. Ja. Så vi skal... Ok. Så det er veldig enkelt for oss. Vi vet at vi har 15.376 per år. Vi deler per 50 for å ha per uke. Ledetid er 2 uke. 2 ganger 308 pluss sikkerhetslegger 38. Ja. 33? 54. 54. Ok? Da har vi reorder point. Er det noen som kan forklare meg hva det mener den reorder point? Hva mener en reorder point? Ja. En enkelt enn det. Så... På praktisk måte, når du har 655, du bestiller ikke. Når du har 654, du bestiller opp igjen. Ok? Spørsmål, hvor mye bestiller du? Hvor mye må du bestille? Ordre størrelse 55. Ok? Ja? Nei? På du må bestille igjen når du har 654 på lager. Men du bestiller som vanlig samme ordre størrelse. Klart? Ja? Nei? Ok. Så, nå vi har sikkerhetslegger. Spørsmålet er hva er kost av sikkerhetslegger? Sikkerhetslegger kostnad, det er sikkerhetslegger
Ganger, kostnad, per. Ganger, kostnad, per, item. Il y a therefore 38 ganger. Ok. Au vis de your summon, tu as tu es très tussen, nindro tu es sexe. Ok. Lit discussion. Dar. Va être de største kostnad. Är det den största? Nej. Är det den största? Nej. Är det den största? Ja. Så. Men praktiskt mörsmål. Du jobbar på Dell, jag vet inte. Och du regnar det och du kom på att den största kostnad är säkert lager. Vad tänker du göra? För att undgå en så stor kostnad i säkerhetslager. Hur kan du mindre den där? Du kommer till chefen din och säger okej, vi betalar för mycket på säkerhetslager. Hur vill du minska säkerhetslager? Hur ska du? Den är formulen av säkerhetslager. Och du vill ha mindre utstyr på säkerhetslager. Vad ska ske? Kan du mindre standardavis qui est special? Kan du reducera variation qui est special? Nej. Det är avancegli. Du kan göra det med det väl avancegli och du gör inte det. Ok? Så vad ska du kan du mindre secret factor? Ja. Så vad är konsekvensen? Ja. Så du kan vis du vill mindre secret lager, du kan komma till chefen din och säga okej. Vi har för mycket på lagret. Vi har en service nivå av 95%. Det är för höjd. Det blir kanske lurt och en service nivå av bara 90%. Ok? Det är väldigt praktiskt exempel. Ja? Det går rätt för alla? Så där har vi färdigt med IOQ. Ok, så på en måte, vi har ferdig med den tøfteste del i matematikk. Ferdig med matematikk. Så det blir egentlig rett for dere nå. Ok? Vi skal nå se på en veldig simpel ting. Er det noen som har allerede jobbet i en butikk som selger? Ja. Hvem har jobbet på en butikk? Ok, alle. Supert. Supert. Ok, det er bra for meg. Har dere hørt om Class A produkt? Ja. Ja. Hvor har du jobbet? Ok. Och ja, så det var när du beställde det var klass A produkt, hur den fungerade bara lite. Ja, okej. Okay. Det är väldigt enkelt att förstå. Du har flera produkter, okej? Okay? Men självfølgelig det är produkter som har väldigt dyrt. Och du har självfølgelig andra produkter att du beställt ganska ofta. Så
nord du Villain Control, du Kanike Control Alt, une drop pourcent. Des que le Neusei, vis du Villain Control, vers Scru, Indy Lager, par exemple. So, du mot focus serré pour va à des touches de verdi. Ok? Ou, via ganske mieux chance, hein, at vis du focus serré, poting somar touches de verdi, de bir vel défaut producteur. Vis qu'il faut un exemple. Taï Bouka, Evel se chu. Item, il va rescrire. Voilà. 5. Au visuel annuel. Usage. OK. First product vibrukt fir visse. Viskal ta devel de enkel via iconoctid. So visse at vibrukt fir tusen kroner fin tusen dollar per or. Autre dollar, 5,5 euros de là, 1,2 dollars, fire une euro de dollar, et tu sen fire une euro de dollar. Ok. Dès que tu as des ebooks, mais des barres via iconoctive, il faut le go. Ok, so ten at du vibru que fire tu sen y producten, ot tu sen y productu, fem tu sen fem unro so vidre. Ok, so vis vi regne vur mieux vibru que per or. Ok, vibru vi sum alt au sumen. Summen er ok ja yeah. 7,240 ja yeah. Da la vie ok. Pas le seum. Oh, visuta des dirust. Faut c'est den. Des ar. Vaut mieux pourcent of total kusnad ar den productu. Vous mouillez pour cent. Ok. D'ailleurs, pour cent, d'ailleurs. Oh, tu sens, d'elle perd. Tout à l'coustade. Longueur. Ok. On dirait. Faut 46% of all in shop. Ok? Des menorat 10 du Aveldela. Veldela. Ou il se dit passe pour chu producteur, il passe pour N. Barre N. Faut dire, tu as écrit une liste au brio d'ailleurs pour dire en 10 du job pour N. Barre Poden du passe pour 46% of all in shop. Ok? Typique exemple. Yeah. So there a du circa 46. Fosse poden andre stocht. Ok? Ça me ting? Där vi har 5000. Okej?
32%, tak. Ok. So, no, this du pas ce pot, dit ce tout, du er ce ti otoi pourcent of alun shop. Ok. So, mais tout producteur du pas ce pot oti pourcent. So, diminuerat dar. Dis tout product. Ok, tout product over chu product der. Dalika oseat. Duer chu ote. Producteur. Somelik til. Soti ote. Pourcent of total verdi of din lager. Ok. So, dar aden ganske viktig point. Vis dere jobb på logistik, vis dere jobb i butik, det fungerer sånn. So, det mener at vis du vil bruke ti for å telle lagere, vis du vil bruke ti for å sorte, for å spore producteur, product, du mot faut qu'il serait first hein, pour dire tout producteur. Ok? Faut dire 10 already. Nesten 80% of total in shop. 10% 10 producteur, sont malictil. So daravi pour exemple, via item A. So they are liquid 20% or they are 30% of total annual dollar usage. Okay? So that we snack on class A product. Okay? So du mot à 10 producteurs à mest viktigste pour din lager. Et un pauvre weekend del mais B ou C item, mais un beskrivel er dar, ok? So 30% article ne store for 15% of setting B article. Ou des 6 15% of article for 5%. So, vi skal dare det korrekte nummer, uansett. Ok, så der har vi forstått bra klasse A. Det det viktigste point. Så to ting til om klasse A-produkt. Du har to sort av klasse A-produkt, vanligvis. Du har produkt som du bestilt ganske ofte. Så meg ikke så dyrt, men du bestilt ganske mye. Fordi der har vi, som sagt, total usage omsetting, ok? Vi skriver total annual dollar usage. Hvis du bruker per år, attention dollar per år i et produkt, du kan bruke de menor at du har brukt eller 2 ganger 4000. Ok, veldig få produkt, veldig dyrt, bestilt 2 ganger, men en produkt som koster 4000 hver. Eller at du har bestilt haute une ganger, un produit qui coûte 10 kroner. Ok? Ja?
Bare litt spørsmål for å med det. Om den, hva det viktigste? Bestil mindre eller mindre når du skal du innkjøpesjef? Du regne, du din klasse A, B og C. Og nå du skal diskutere med en underleverandør. Hva skal du prøve å gjøre? Skal du prøve å minke kostnad, pris på hver produkt, eller skal du prøve å bestille mindre der? Hva gjør du? Praksis. Veldig praksis eksempel. Du passer på en shop, du vet at den en viktig produkt fordi det en klasse A produkt. Og du prøves au A, best price money. Skal du prévoir best price money ou skal du prévoir organiser bedriften chez du bestil minus money? Ok. Vis, instead of bestil tout ganger, du bestil un ganger. Va mieux de bière per heure. Vis. Du bestilles que tout ganger, mais bar un gang. Vaut mieux blir det per år. Un ganger 4000. 4000. Ok? Så du skal bruke bare 4000 per år. Maintenant, stor négociation? Négociation? Yeah. Så nå du en ny pris av 3500 €. Ok? 2 ganger 3500 € per år. Hvor mye blir det? 7000. Så hva best for oss med en klasse av produkt som veldig dyrt? Hva blir bedre for bedriften? Ja, ideen blir at prøve å bli minst mulig på disse produkt. Men der, va best. Prøve å bestille mindre eller prøve å spare en kunde? Hvis du sparer en kunde der, det mener at du skal spare per år 800 kroner, ikke sant? Enig? Men hvis du sparer 10%, litt mindre. Hvis du sparer 750, du skal spare bare 500 kroner. Så der det bedre å fokusere på pris. Ok? Det litt diskusjon på ABC distribution. Ok? ABC veldig viktig ting hvis du jobber på en lager i en små bedrift, fordi du kan ikke bruke du har i små bedrifter, du har ikke så mye ressurser. Vanligvis, du har selv for passeport eller logistikk, eller tout, folk. Så hvis du har en lager, som du må passe på, du må fokusere først på classe à producteur. Ok? Du har ikke nok ressources for hôtel vers cru, for exemple, hvis du har en classe C. Klart? Ja? Yeah? Ok, så som sagt, jeg skal laste opp oppgaver i kveld. Dere skal få 3 uker for å jobbe på. Det blir IOQ, prognose, ABC, så den, og aggregatet planlegging, som vi skal se om 2 uker. Men aggregatet planlegging mest er sunn fornuft. Ok? Så som sagt, god nyheter at vi er ferdig med matematikk. Nå det blir veldig enkel regn med Access. Nei, Excel. Excel. Så det blir veldig enkel ting. Bare sunn fornuft fra nå. Ok? Hvorfor, siste point, hvorfor jeg begynner for å jobbe på lager, at
Hvis du ikke gjør pålegger, du forstår ikke ideen av bestilling. Hvorfor vi må bestille og lagre? Fordi det blir, hvis du skal se etterpå for master MRP, Master of Resource Planning, du skal ha samme problem med ordre størrelse. Ok? Tusen takk. Takk for i dag.